Fakat başka var mı yalan mı yalan mı yalan mı? Ich habe die Liebe gefunden, ein bisschen für die Liebe. Sie sind gewaschen, haben es gelernt. Gott wird euch nicht vergibt. Doch aber was über meine Liebe ist. Ich hoffe, dass wir so toll auf der Welt zu sein. Der Prinz, nein, Jesu, Amen. Tako je ovo Jesus. Jeg lurer på hvordan dette, all verden, dette skal gå. Noen ganger så blir det sånn. Kjente det at jeg hørte noen sånn TV-greier som dette. Kjære Gud, tenkte jeg da. Kan jeg sette? Men vi står det her. Jeg tenkte på Lukas 1, så leser jeg noen vers ned da. 25-26, og så leser jeg 44, Jesu navn. Dette er Herren borte for meg, sa han. Nå har han sett til meg og tatt bort min vannere blant mennesker. Englen sa til henne og sa, vær hilset, du som har fått noe av Herren. Herren er med deg. Men englen sa til henne, frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Fra lyden av din nåde, møtte mitt øre, merket jeg livet i, hoppet livet i meg, kjære gode Gud. Og sa hun som trodde at det Herren hadde sagt til henne, skal gå i oppfyllelse. Tenk på det at det er en hilsen fra oss, som har fått nåde fra Gud. Det var en fin anledning for å oppleve det at en hilsen, fra Gud, du som har fått nåd. Hva er det ikke her som føler at du har frelst eller kjenner det, så er det nåde for deg å få. Og du skal få oppleve guddommelighet i ditt liv. Du sa disse to ganger, vet du. Englen sa det, vær hilset, frykt ikke, du har fått nåde av Gud. Ja, og da denne hilsen nådde mitt øre, kjente jeg livet i meg. Og jeg tror det er sånn noen ganger at når vi kjenner Gud tale, så kjenner det med liv, og så kjenner det går over begeistring, for det har fått nåde av Gud. Jesus. Og jeg tenker på alle som møter i Bibelen her, kvinner med sykehårsbrønn, stod der og talte med Jesus, og så plutselig sier han, hvor har du dette vannet fra? Skjønner du, Jesus har med seg noe til meg og deg i nåden. Du skjønner, du og jeg skal få være oppe, være hilset fra Gud. Og jeg kjenner det i mitt liv, når Gud hilser meg med nåde, så kjenner jeg liksom det at det er godt å ha samfunn med Gud, og det er godt å kjenne hans nærvær. Og det er så underfullt når du kommer med nåden. Du kjenner det smiger seg inn i alle vanskeligheter og alle tankebane, så kjenner det er noe spesielt fra Gud som trenger seg fram, og så kommer Guds kjærlighet i nåde i vår skrøpelighet. Fantastisk, Jesu Kristus. Og jeg tenker på en kvinne mange ganger, når hun står der fra Jesus og sier han dette, hvor har du levende vannet fra? Du skjønner, det levende vannet, det kommer fra himmelen. Det er himmelsk. Det er ikke noe kran som vi kan ha på, eller noen vanngreier, men det er noe ifra helligdommen som vi ser av den ringeste når du har fått nåde av Gud, åpenbart dine øyne, så ser han nåde hva du har fått av Gud, og du har fått en kilde som du kan drikke av. Takk, Jesus. Ren kilde. Kjenner du det når du får rent vann i deg? Det er forfriskende. Og jeg har drikket ikke så veldig mye sølevann og sånt, men jeg har smått det, og det saltet er forskjellig. Men du skjønner, det var nådig fra Herren. Jeg skulle få lov til å få en hilsen, og jeg skulle få drikke av nytt vann, og det var frisk vann, og det kjente jeg gjorde jeg godt. Så fantastisk. Jesus er underfull i alt han tar seg for. Og jeg tenker hvis jeg står der, når vi hører disse stemmene, og kanskje ikke ser så veldig mye, men kjenner en nærvær av Gud, og så står det en lade på sitt hjerte, og grunner på det hver dag. Og sånn er det mange ganger når Jesus taler til meg, nei, så er det som blir ligget seg igjen i hjertet, og så kjenner han nåde, så får det vokse fram, og så bærer det frukt.
Så da kjente jeg mitt liv. For jeg var der ute som rusmisbruker. Og jeg fikk nåde og fikk lov til å bøye mine kne innenfor levende Gud. Og så vil si Jesus, frels meg. Jeg kunne ikke spørre, hvor har du levende vannet fra? For jeg hadde ikke visst ingenting om det. Og jeg kunne ikke spørre om det ene. Jeg kunne ikke si som han, sånn som kvinnen brukte prensen. Ja, når Messias kommer, så skal han fortelle meg alt. Jeg kunne ikke si det, jeg visste ingenting. Men jeg kjente det var vann ifra himmelen. Jeg kjente det strømte nåde ifra Gud. Takk, og jeg kjente at den nåden la som et indre. Og så kjente jeg livet begynte å fungere. Når du får en hilsen, så ser jeg at det begynner å bli liv. Takk, Jesus. Og det er så godt når du kjenner det spruter inni deg. Kjenner det, vi er mennesker, og vi vet hvordan det er å tråkke her på jorda, og alt det du holder på med hverdagen, så kjenner du nåden fra Gud. Så kjenner du på det. Så kjenner du at du har liksom ikke løsnet av, eller løfte hendene og prise Gud, og takke Gud for nåden. Og når jeg var frelst, vet du, bodde der i Porsgrunn, og så hadde jeg fått meg en jobb i Porsgrunn, og så hadde jeg bussen fra Heistad, og inn til Porsgrunn. Så var jeg så litt frem, og da hadde jeg litt så rar smak i munnen. Så det var så lite testament, sånn litt lite som jeg kan ha på innom. Og så satt jeg bak der og smugleste. Og så var jeg så redd at jeg skulle møte meg, for jeg var så redd for at jeg skulle begynne å rope prise Gud, vet du. Så jeg tørte liksom ikke å stå der med store biberne, vet du, ha det lille nytestamentet. Og jeg skjønte med ærevare Gud, min ring heter min nyfrelset, og da skjønte jeg begynne å be til Gud. Så ble det mer viktig at jeg satt på bussen, så jeg måtte tie. Men jeg likevel kjente, det var nåde fra Gud. Det var det som springte frem i mitt liv. Amen. Men nå tar jeg ikke det lille testamentet. Jeg har det lille testamentet. Nå bryr jeg meg ikke om jeg er igjen. Kjenner jeg det i mitt hjerte. At jeg har fått nåde av Gud og fått en hilse fra Gud. Så jeg vil være med å løfte det fra. Takk, Jesus. Kanskje det er sånn det bare stunder noen ganger. Om du sitter med bussen eller trikken eller hvor det er, så kjenner du livet mine. Kanskje det er et menneske i nærheten du skal ha med deg. Kanskje det er det sitter litt på bussen. Og så skal du bare kjenne det at du har forløst til å be til Gud. Og så er det kanskje en å si med deg. Jesus er en krist. Men så er det spesielt med oss frelste. Det er det spesielt med oss som ber. Du har fått en spesiell nåde. Og Paulus sier det med deg. Du må gå til Paulus for han ser du ber. Altså, når du ber, så kan folk se deg, vet du. Han så den ene som kom, vet du. Og det er kanskje sånn det går i livet. At andre folk som har fått nåde fra Gud, og kjent livet, og så er de usikre på forskjellige ting, og får det som ikke stavfeste. Er du den sanne Gud? Er du den jeg skal vente på? Kan du ikke gi meg svar? Så har du bare meg og deg. Han har ikke noen andre lenger nå. Jeg bruker jo ikke engler, jeg klarer sånn at du bruker den lenger. Men da har han deg på din arbeidsplass, og på busser overalt, så kjenner du bare det. Det var et liv inne her. Og så kjenner du for noe til å være et vittnesbyrd, så kjenner du livet begynner å fungere. Så var hun det fint. Vi kopplet det for en stund siden kona med meg. Var på et kjøpesenter, det er helt fint med kjøpesenter, for det er bare sånn kjøpesenter igjen. Og da gikk vi halvdagen, og så vet jeg hvordan det er med deg når jeg er på en halvnøtturet, jeg kikker mer enn halvdøy. Det vil si at du har fått på det og kikket på hjem. Nei, det blir at du kikker litt der, og så handler du der, og så bærer litt, og så var vi egentlig ferdig, handler kona med meg, så da er vi på vei ut. Så ser vi en jente som jeg liksom hadde litt sånn kjennskap til med, det var litt sånn avgang av seg, så jeg kjente ikke om det. Så kom han nærmere oss, så slapp av alt og hadde henne, og så kikket på oss, så begynte jeg ikke å gråte. Så så vi da, for det var nærme, og det var hun jenta som var, og så snudde vi gaten. Og så fikk vi lov til å være der som nåde, og minnet på hun, at i den tiden som hun kjente oss, så hadde det gått på det evangeliet sitt. Og så kjente jeg det at det livet, det kunne jeg ikke ta ut og omfamme. Og så kunne jeg kjenne bare det at Gud satt oss her, for at hun skulle få en hilsen fra deg. Hun hadde fått nåde, hun også. Og det var så fantastisk. Jeg vet ikke om hun eller meg møtte hver dag som gikk best ved siden av igjen. Men en ting var jeg sikker på. Vi hadde kjent Guds nærhet. Og Guds nåde var over oss. Og vi hadde en hilsen fra Gud. Vi vil kanskje ikke si så mye om mange ganger.
Men i hvert fall vi som er på evangeliesenteret, det kan det hende at det går litt vanskelig for enkle mennesker, og vi treffer i forskjellige steder, så kjenner vi det, og vi minner hverandre på den tiden vi var på evangeliesenteret, den tiden vi var på møter, så vi hadde så godt det samme Jesus. Da skal vi ikke så mye mer til, for nåden begynner å overta, og han kjenner eller hun kjenner livet i hennes liv. Fantastisk. Det er sånn det virker. Så nåde har du og jeg fra himmelen. Og tenk på alle vi leser i Bibelen, så står der og ser noe fantastisk i Guds øyne. Vi har det sammen der barnet så, han kom og begynte å gråte. Og jeg har liksom ikke skjønt helt, hva er det vi ser for noe? Hva er det som gjør at en menneske står foran Jesus Kristus og sier, ja, du vet alt. Står du og prater med ham, du har sagt meg alt. Han som var en, la meg nå med testa deg, han er ligget der i 38 år, og du håper på hjelp, og ikke fått på hjelp. Alt det kommer en foran, er kjedelig ut. Du ligger og ber, vet du. Og ber og ber og ber, og kjenner din sånn. Nå står du på, og så er det noen som er hjemme deg, og så ligger du der sammen igjen, vet du. 38 år. Jeg tror kanskje du mistet litt av teften, kanskje. Jeg er ikke sikker at du har stått på så mye lenger. Og så får du bare ordet fra Gud, en hilsen. En hilsen. Ta selv noe. Og da ble det skjedd et mirakel før Jesus sa det, for å reise ham en gang. Det er noe med det. Du skjønner du får en hilsen fra Gud. Frykt ikke, Maria! Du har fått nåde av Gud. Og englene sa, frykt ikke, du som har fått nåde. Og han lammet, han fikk nåde han, og han reiste seg, og så gikk han. Du skjønner det, når himmelen over deg kommer med hilsen, så kjenner du livet døde min. Amen. Og så får du lov til å prise Gud, og takke Gud. Amen. Fantastisk. Hvor er det, har du levende vann fra? Takk, Jesus. Dersom du drikker dette vann, skal du tørste igjen. Men hvis du drikker det vann jeg vil gi deg, skal du aldri i evighet tørste. Hvor har du denne vannet fra? Han går der rundt med vannkannen på ryggen han. Hvor har du det fra? Hvor har du det fra? Så er det fra himmelen. Fra nåde fra himmelen. Reit vannet fra himmelen. Så vi skal få lov til å skjenke oss i og kjenne at vi blir rene av det rene vannet. Og sånn var det jo med Abrahams etterfølger også. Når filistene hadde dyttet med alle disse gravene, pakket det, brennet ned så hardt som det, så de gravde opp og gravde opp. Og så slutt står det, de fant levende vann. Du skjønner det, mer vi graver, mer nåde får vi, og mer rett vann finner vi. Det er fint. Jeg så ønsker det så mange, som jeg sa her på Varnheim, vet du. Det står at porten er trang. Og så har jeg hatt mange forklaringer hvor trang porten er. Hørte en som heter Paul Gerhardsson, og han følte han en som vittnet at porten var så trang, så han er ute selv om han kom inn, sa han. Men jeg tenkte på det mange ganger, at Gud av nåde gir meg flere trange porter, slik at jeg kan gå i den porten og bare få meg det med havet på innsiden. Det er det jeg trengte den trange portet, så ikke alt jeg hadde med derfra synd og ledenheten ble med inn, vet du. Men det var så smalt at det måtte bare dette. Jeg tror det er sånn, jeg. At Jesus som vil ha vekk det som henger med oss fra synd og ledenhet, og så blir porten så trang. Men du kommer inn, ser du. Du kommer inn. Skjønner du, for det er nåde, du kommer inn. Og jeg er så begeistret og takker Guds hver gang jeg kjenner for at dette har noe i mitt liv. Så kjenner jeg Gud, fantastisk, du gir meg nåde. Jeg får slippe å ha det med meg. Så jeg skulle ønske meg mange, Gud, kom med flere sanne trangeporter. Jeg vet ikke hva som er i ditt liv. Men det er så deilig, synes jeg. Jeg kjenner det at det kan jeg legge av meg, og det kan jeg legge av meg. Men du skjønner, skal jeg klare å legge det av meg, så må jeg få en hilsen fra Gud som skaper liv. Amen. Takk, Jesus. Hvis ikke, så har jeg ikke sjans. Jeg har prøvd. Jeg prøvde å ta meg sammen, både som ufrelst og som frelst. Klarte ingenting.
Det var vanskelig. Men så har jeg lært en ting. Jeg kan få lov til å be til Gud. Og så har Gud kommet hilsen over nåden og sagt, Inge, kom til meg som alt var tungt å bære, så skal jeg gi deg hvile. Og så kjenner jeg at jeg kan legge det ned, og så kjenner jeg nåden fra himmelen. Han gir meg hvile. Fantastisk. Det er så godt å hvile. Det er så godt å slappe av. Det står det i brevene at det skal enda være den der en kommende hvile. Så hvis du kan komme til hvile, så er det enda en hviledag som tåler vente. Så du skal få lov til å kjenne en hilsen fra Gud, at du skal komme inn i hvilen. Og så skal du få drekke det levende vann, og så skal du være der i hans samfunn, og glede deg, og fryde deg, for en fantastisk hilsen, det må være å få av Gud. Jeg trenger sånn hilsen her nå. Det at du kunne stått opp og så bare flår deg øynene opp og så hører du det. Inge, det er en hilsen fra Gud. Halleluja. Og du kjenner livet. Gleden. Og du vil publisere inn deg. Og du spetter opp. Du må bare finne Bibel. For da kanskje du sitter fast i et bibelvers. Men sett det som ikke helt sikkert kan fullføre. Og så må du bare stå opp. Og så må du lete Bibelen. Og så finner du. Så kjenner du. Fredens Gud var der med hilsen for at denne dagen skulle være en spesiell dag fra Gud. Ja, takk, Jesus. Har du merket det noen ganger? Jeg merker det ikke så veldig mange, men jeg merker det noen ganger. Jeg merker det våkne med å synge også, jeg. Har du gjort det noen gang? Hvis du våkner og har hatt din åsang, så er jeg spesialist på ulike de greiene her, jeg. Da skal liksom jeg hjelpe deg med å synge, vet du. Har du prøvd for det? Og så bare blir du borte, vet du. Da skal liksom jeg overta, da skal jeg bla, liksom. Det ser man bare like å kjenne på hilsen i fra Gud. For jeg tror han hilser deg med sang. Jeg tror han gjester deg på en underfull måte, så du skal få kjenne fred. Og du kan bare ligge der og slappe av og kjenne hele himmelen over. Jeg er så glad å synge om sånne sanger, men jeg synes det er så fantastisk å kjenne det. Og vi var på et fint møte her om søndag. Og det er så lenge siden jeg kjente hele himmelen var åpen over oss. Og vi kunne få lov til å bare stå i og få hilsen av Gud. Ja. Og kjenne at han salvet oss. Og vi kunne oppleve det at Jesus var på det stedet. Takk, Jesus. For en fantastisk hilsen. Og det gikk liksom ikke vekk heller på en måte. Du hadde med deg hjem. Amen. Det er en fantastisk hilsen, da. Og få lov til å kjenne det at det hilsen fra Gud, da kan du ta ham igjen. Du bør ikke ha han her på dette møtet, men du kan ta ham med deg hjem. Og så kan du kjenne på freden og livet i deg. Og så kan du kjenne det. Takk og lov, Gud. Jeg er ikke alene. Halleluja. Fantastisk. Takk, Jesus. Gud har gitt oss nå. Derfor tror jeg det er som i dag. Og du er her. Du som ikke skal frykte for Gud har gitt deg noe. Og når hilsen fra ham kom i ditt øre, så skjedde noe i ditt liv. Kanskje du ble ånds, kanskje du ble helt bred, kanskje du har fått oppleve Gud på en spesiell måte, som kanskje du har bedt om i lang tid. Det er sånn noen ganger at man kan be lenge, vet du. Og føle seg at han er ikke noe nær. Og så plutselig da, så skjedde du noe, kommer du for en hilse. Så kjenner du blir liv. Du blir frisk i beina. Du blir frisk i sinnet ditt. Du blir frisk i kroppen ditt. Du kjenner hilsen fra Gud. Skapte liv. Og hilsen var du skulle ikke frykte. Sånn Gud er midt iblant oss. Sånn Gud kan du ta med deg overalt. Og dele med deg overalt. Det er så rart med Jesus Kristus. Han er den eneste personen som jeg kan gi bort og ha allikevel. Alt det andre jeg gir bort, har jeg kvittet meg med. Hvis jeg gir bort noe, så har jeg ikke den ting lenger. Jeg vet ikke hvordan det er med deg. Men sånn er det i hvert fall med. Gir jeg bort noe, så er det borte, jeg har det ikke lenger. Men Jesus kan gi bort hver eneste jeg treffer, og likevel ha. Hver eneste dag kan jeg gi bort en hilsen fra Gud, og likevel ha Jesus Kristus i mitt liv, og kjenne at jeg er på den seilende delen av mitt liv. Det er sånn Gud vil at du skal være. Han kan gi bort og ha regnet. Fantastisk. Takk, gi bort og ha regnet, det er fantastisk det. Sånn, Jesus. Ønsker du at du skal være med for og med hverandre?
Er det noe i livet ditt at du kanskje kjente at det streifet tanken det egentlig har sagt? Og jeg tror det at Gud er så vanmaktig, og hvis jeg ikke hadde sagt det sånn som du ønsker, så er han mektig nok til å åpenbare det for deg som blir sånn. Men kjenner du igjen? Er det en situasjon at du ønsker å få en hilsen fra Gud, så kom fram, så skal vi være med og be for deg. Så vi vil være med og stadfeste og tole til å be en og be om det skulle få vårt far i himmelen, for at vårt hjerte skal være fullkommen glad. Det er det vi ønsker, det vi vil vi med Jesus. Vi vil bruke det praksiserende Jesus. Vi vil kjenne nærværet. Vi vil se det naglemerkte hendene. Vi vil se det visjonen. Vi vil tro på den oppstanden. At du går midt mellom oss og gjorde vel. Stod ikke det? Gikk blant oss og gjorde vel. Er det noe du trenger at Jesus skal gjøre vel med deg? Trenger du en hilsen fra Gud? Frykt ikke. Og det er så vanskelig mange med frykt og ensomhet og kommer alt. Så er det så frykt. Det er så vanskelig. Men tenk. Plutselig står englen der og sier, frykt ikke, du som har fått nåde av Gud. Skal vi satse på ordet til Jesus? Skal vi tro på ordet på Jesus? Skal vi handle på det? Så kan vi komme fram og skal være med i form av det andre. Finner øynene her i alle